Følg med og se hvordan du kan dele internett via mobilen. Ved å bruke mobiltelefonen din som modem, så kan du enkelt dele nettet sånn at du og flere andre kan koble deg på med PC eller nettbrett. Og det er veldig kjekt å ha, enten du på hyttetur, eller du i bilen, eller båten, eller på stranda. Det kan også være veldig kjekt i et kundemøte der det ikke wifi, så følg med her. På iPhone går du på innstillinger, delt internett, og passordet blir synlig under wifi-passord som alle som skal logge seg på bruker. Enkelt og greit. Her kan du også sette opp et eget passord for ekstra sikkerhet. Du skrur av delt internett på samme knapp som du aktiverte det, og da vil tilkoblet enheter bli koblet ifra. På Android så går du inn på innstillinger, mer, tilknytning og innstillinger for flyttbar wifi. Konfigurer trådløs zone, og du får opp passord som alle som skal logge seg på benytter. På SSID så kan du sette opp ditt eget navn på nettverket, sånn at det blir litt enklere for de som skal koble seg på og finne det. Det var det vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og har lyst til å se på flere videoer, så abonner på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.